Mellom huset jeg bor i og gata utenfor er det en hekk. Om sommeren er den grønn og tett og gjev ly og vern fra trafikken utenfor. Det er da den er på sitt vakreste. Og det er nok derfor en tidligere huseier har planta den. I vintermånedene er hekken bar og naken, men like fullt fascinerende å se på. Greiner og kvister har gjennom tiår fletta seg inn i hverandre som et innfløkt tauverk. Om den ikke gjev så mye ly fra trafikken utenfor, gjev hekken ly og vern til småfuglene som finner sammen, gjerne så langt ned mot bakken som mulig. Men i dag oppdaget jeg at noe er i ferd med å skje. Fuglene satt der fremleis. Kjøttmeiser som trasser vinter og kulde og bles seg opp for å møte dagen og kanskje en fremtidig make. Og så knoppene på greinene. Nesten umerkelige ennå, men likevel et teiken på om at tida er kald og uvenlig, og vi ikke vet om snøbygene enda en gang vil dekke over vona om vår, så er det noe å finne trøst i. Bare kvister som bærer liv i seg. Og vi skjønner at en gang der fremme skal noe bryte fram. Varme, farger, liv og fellesskap. I denne tida er det dette vi trenger. Å tro at våren skal komme. Ikke den kalde, usikre, ugjestmilde. Men den som kommer med solstrålene som varmer. Som lokker fram att fargene. Den som inviterer oss ut av ensemd og isolasjon, inn til fellesskap og glede. Knoppene på hekken vitner om at noe er i emning. Vi vet ikke når, men vi tror det skal skje. Men akkurat denne våren må vi med en trass og en tru vi ikke har kjent på tidligere, legge oss sjølve og håpe vi bær på inn i salmen. Du vår med ljose dager, med lengting, liv og sång. Du spår at Gud oss lager en bedre vår en gang.